Hei, og velkommen til en ny episode av Omega 365 Release Notes. Ja, og i denne episoden skal vi presentere oppdateringer for følgende områder, tilgangsstyring, møter, grensesnitt, aktiviteter, dokumenter og korrespondanse. Og da begynner vi rett på det som har med tilgang å gjøre. En har jo standard rolletilganger som du får til en org-enhet, men i tillegg så kan jo brukerne få tilgang til data via for eksempel at et dokument så har blitt distribuert til deg, eller du er deltaker på en aktivitet, forskjellige måter du kan få tilgang til direkte nede på enkelte elementer i det registret det gjelder. Ja. Og da har en muligheten til å få en oversikt over det, for du kan jo være behov for at en bruker skal få fjerne alle tilgangen til et spesifikt prosjekt. Mm-hmm. Og da har vi muligheten å en egen app, Custom Permissions, oversikten, og da kan du filtrere deg ned til en spesifikk person og se hva tilganger han har som går ned på enkeltnivå, sånn som han har tilgang til et møte. Jeg som går inn i den appen får ikke se hva møte det snakker om. Jeg får bare vite at han har tilgang til et møte, for jeg har kanskje ikke tilgang til det møtet, så jeg vet ikke noe annet enn at, ok, ja, i dette prosjektet her, eller på den kontrakten, så har han tilgang til workflower, men han skal jo ikke ha tilgang til noe, så jeg trenger egentlig ikke vete mer. Jeg markerer det han skal møste tilgang til, og trykker remove. Ja. Over til møter, der har vi fått en checkfunksjon for å legge til deltakere fra grupper. Trykk på denne Add Participants from Group og velge hva gruppa jeg skal hente ifra. Og da blir de lagt til som møtedeltakere. Veldig ja. Praktisk. I grensesnittregisteret der har en muligheten nå, hvis du er eier av det grensesnittet, det kan jo være en kontraktør som er eier av grensesnittet, og tidligere så kunne ikke den dele det grensesnittet med eller involvere andre, for han hadde ikke tilgang til det, så det var alltid prosjekteier som måtte gjøre det. Mm. Nå har vi fått muligheten at selv om du ikke har tilgang som byggherre eller prosjekteier, så har du muligheten, hvis du er eier av dette spesifikke grensesnittet, til å legge til andre org-enheter, så lenge de er i det samme domenet ja. Som deg selv. Domenet er jo typisk prosjektet da. Mm. Aktivitetsregisteret, der har vi fått en funksjon for aktiviteter, kan jo være veldig relevant å se på når du er på farten på en mobil eller en mobil device, iPad for eksempel. Ja. Så vi skal ta en liten kikk på en liten videosnutt der man rekorder fra en iPad. Så her ser vi da fra iPaden hvordan det ser ut med denne aktiviteten. Her har en da de forskjellige sjekkpunktene. Jeg kan legge inn en kommentar, veldig enkelt og greit. Markerer det lett som checked, og det ser sånn at det tilpasser seg fint til den skjermstørrelsen. Du kan jo lett ta bilder, det er jo veldig relevant når du skal registrere noe mot en checkpunkt. Ja. Så det tror jeg blir veldig kjekt, veldig mye bedre enn hva det har vært tidligere. Mm. Over til dokumentregisteret, der har vi fått en liten forbedring på når du lager en kopi av et dokument, så tar han med seg rendition, altså PDF-varianten av dokumentet også. Okay. En sånn naturlig forbedring, sånn sett. En bra sak som har fått inn i korrespondanse også er bedre håndtering av de som du skal ha på CC, altså når du sender en korrespondanse, så er det jo veldig naturlig ofte å ha noen på CC når du oppretter en ny korrespondanse. Så hvis vi ser at dette er en melding, det er til den, og det er til den. Der hadde jeg ingen, så vi tar den heller. Der har vi han, og så kan jeg da legge til på CC personer som er registrert i løsningen. Det kan også, jeg har også muligheten til å si at det er personer som ikke nødvendigvis er i dette prosjektet, hvis det selvsagt avhengig av hva tilgjengelig jeg har inne i personregisteret. Ja. Så hvis jeg tar vedkommende, og så kan du også få den på CC. Og trykke OK. Og da kan jeg si at dette skal bare være tekstfil.
Og de som er på CC, de får ikke sagt ikke denne korrespondansen før du sender den. Så mens jeg er i jobbemodus, så har ikke Carl Demo-juser og Jan Christian tilgang til denne korrespondansen, om ikke en har det allerede på grunn av generell tilgang til alt som har med korrespondanse i den originetten. Mm. Men hvis en ikke i utgangspunktet har, så får en ikke heller før en faktisk sender av gårde den korrespondansen. Og da, når en da har sendt den, så vil den dukke opp på distribusjonsoversikten som får info. Ja. Men som sagt, det skjer når en først har sendt den, naturlig nok. Ja. Det var de viktigste oppdateringene siste uke. Du kan jo lese mer detaljerte liste over release notes på docs-omega365.com.